navn det er Aina Stenersen, og jeg er bystyrekandidat for Oslo Fremskrittsparti. Vi i Oslo har veldig lyst til å bedre eldreomsorgen. Vi ønsker at alle skal få sykehjemsplass og flere hjemmehjelpstimer. Vi vil ikke ha eiendomsskatt, fordi eiendomsskatten er usosial og rammer veldig mange som ikke er rike. Det rammer 1 av 5, og 1 av 5 er ikke rike i Norge. Og så ønsker vi å satse på idrett. Fotball, tennishaller, flerbrukshaller, slik at ungdom har et sted å gå og noe å gjøre og noe som er billig.